Ja, nå er vi kommet til video 5 om algebra, og det vi skal gå gjennom nå, det er multiplikasjon av algebrauttrykk der vi har en parentes. Og for å forklare det her, så skal vi ta utgangspunkt i denne figuren, som består av to rektangler som er settet sammen til et større rektangel. Og det vi skal gjøre nå, det er at vi skal regne ut arealet av det store rektangelet. Og når vi skal regne ut arealet av et rektangel, så vet vi tar lengda ganger bredda. Og det kan vi skrive som 4 meter ganger 5 meter pluss 2 meter. Og den enkleste måten å gjøre det her på, det er at vi tenker på hele arealet som ett stort areal. Så da blir 4 meter langt og 7 meter bredt. Gang ut det, så får vi 28 kvadratmeter. Men det finnes også en annen måte å regne ut det samme arealet på, og det er å tenke på de to arealene som to adskilte arealer. Da vi har et areal som er 4 meter ganger 5 meter, det røde, og det oransje arealet som er 4 meter ganger 2 meter. Begge de rektanglene er like lang. Og da ser vi at det vi har gjort nå, det er at vi har tatt det er tallet som står utenfor parentesen, og multiplisere med det første leddet inn i parentesen. Og så har vi tatt tallet utenfor parentesen og multiplisert med det andre leddet inn i parentesen. Og da når vi regner ut det, så får vi 20 kvadratmeter pluss 8 kvadratmeter, som blir 28 kvadratmeter. Det samme svaret som vi hadde i sted. Sånn, så bruker vi den samme figuren bare med et algebrauttrykk. Og da, når vi skriver det her som et algebrauttrykk, så får vi 2a ganger 3a pluss 4. Og i algebraen så er det vanlig å ta bort multiplikasjonstegnet mellom et bokstavuttrykk eller et tall og en parentes. Så når det står sånn som her, så står det egentlig et gangetegn mellom 2a og parentesen. Og ofte når vi regner med algebra, så kan vi ikke legge sammen det som står inne i parentesen her. Så lenge vi ikke kjenner verdien av a, så kan vi heller ikke legge det sammen med 4. Så da må vi bruke den andre metoden som vi gikk gjennom nå nettopp. Og da tar vi 2a ganger 3a, som blir 6a i andre, og 2a ganger 4, som blir 8a. For å avgjøre hvilke fortegn som skal stå her, så må vi se på de faktorene som vi multipliserte med hverandre. Så regelen her er at vi multipliserer det uttrykket som står utenfor parentesen med det første leddet inn i parentesen, og deretter med det andre leddet inn i parentesen. Men når vi gjør det her, så er det viktig å vite hvorfor vi gjør det, så slipper vi å gjøre masse feil som kommer av at man ikke forstår så godt hva man holder på med.